Hei, folkens! Rubik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så tenkte jeg å vise dere litt rundt omkring den her Lucky Block-matten. Siden det er flere av dere som har skrevet i kommentarfeltet at det er New Perk! Kan du ta og vise oss Lucky Block-modden som dere bruker i Lucky Skyblock, siden jeg, Bye-Bye og Huggen, vi har jo et lite gameshow sammen, som vi rett og slett bare har kalt Lucky Skyblock. Konseptet vårt er egentlig det at vi putter inn modden Lucky Block inn i forskjellige typer ting. Altså, du har jo Skyblock, ikke sant? Så da tok vi og fant på Lucky Skyblock. Vi har jo så klart fått inspirasjon fra det her, fra andre folk. Og da tenkte vi, wow, det her har vi bare nødt til å gjøre. Og så gjorde vi det, og så er det jo... Dere digger det tydeligvis, og det er jo bare helt fantastisk. Vi kommer til å lage mer Lucky Skyblock. Vi kommer også til å finne på nye ting med Lucky Blocks. Men jeg tenkte å fortelle dere litt hva Lucky Blocks er, siden det er jo en helt fantastisk og enkel mod. Modden, den gir deg tre blokker. Ok, så du har Unlucky Block, du har Lucky Block, og du har Very Lucky Block. For de observante menneskene nå, så dere litt hva de blokkene gjør. Ok, så du har et poengsystem fra minus 80 til pluss 80. Unlucky Blocks har jo da minus 80 poeng. Og disse her vil jo da være veldig unlucky, stort sett. Vi kan ta og plassere noen på rekke og rad her, sånn. Skal vi se, sånn. Og så har du da Lucky Blocks som ligger midt i. De har jo bare null poeng. Vi kan ta og legge noen av de der. Og så har du Very Lucky Block som har pluss 80. Så kan vi ta og legge noen av de der. Så nå er jeg veldig spent om det faktisk funker. Det gjør det ikke. Så da er vi faktisk nødt til å gå ut av kreativ. Sånn. Siden da kan vi ta og mine opp de her. Det som kommer til å skje er at vi mest sannsynlig bare kommer til å dø. Så det som er lurt å gjøre da, er å skaffe seg en seng. Fantastisk, vi putter en seng litt unna. Skal vi se, der, og så time set, 1700, det funker. Sånn, og så game mode 0, og så sover vi, og så blir det dag siden, da har vi savet. Vi kommer til å spawn her igjen hvis vi dør. Jeg tenker vi tar og begynner med Very Lucky Blocks. Så går vi hit. Og så går vi på Unlucky Blocks. Siden på Unlucky Blocks så er det en relativt stor sjanse for at jeg kommer til å dø. Og det har ikke jeg lyst til med det første. Så vi kan ta og åpne en Very Lucky Block, så får vi se hva vi får nå. Vi får diamant! Vi får diamant! Fantastisk, ok. Så du får ikke bare én diamant, jeg fikk 9 diamanter, eller en hel diamantblokk, pluss litt clay. Da er du ganske heldig. Ikke sant? Den her, masse diamanter! Det ser ut som egg, jeg skulle til å si egg. Vi fikk jo masse diamanter, og masse kyllinger. Hvor koselig er det ikke det? Fantastisk, ok. Oi, her var enda en diamant. Så 9 diamanter er det jeg har funnet hittil. Kan hende det var litt flere også, kan hende det var noe som datt ned der, vet ikke. Vi kan åpne en til. One is lucky, one is not. Ok, så den her, den er egentlig ikke så veldig lucky. Nei! Nei, du. Ok, så det der er vel kanskje veldig, veldig uheldig. Så som du ser, så kan du jo da faktisk få, eller være utrolig uheldig. Også med Lucky Blocks, som du ser. Nå tenker jeg å bare få han dingsen her under vann, sånn at han drukner. Heldigvis så angrep han i meg ikke, men nå får vi få han til å drukne. Den her da. Ok, så den var helt sikkert lucky. Helt sikkert lucky. Ok, så åpner vi den. Der fikk vi Lucky Sword! Og Lucky Sword er helt fantastisk. Se her nå. Du har Sharpness, du har Smite, du har Knockback, du har Looting, du har Unbreaking. Sverre, det er rett og slett bare fantastisk. Det er helt fantastisk. Det finnes flere forskjellige. Denne var ikke så bra, men det finnes mange forskjellige. Ok, så der fikk vi Enchantment Table. Det er jo ganske greit. Den var ikke så veldig lucky. Oi! Er det her lucky, eller hva er det liksom? Jeg vet ikke. Ok, vi fortsetter. Der fikk vi en Erasing Time. Der fikk vi masse bøtter. Skal vi se. Wow!
Ok, så det var ikke lucky. Masse enderpearls. Saddles. Altså blomster. Well, there is your problem. Der fikk vi en bedrock, ok. Som dere ser, så er det helt kaos her nå, og det er jo det som er helt fantastisk med Lucky Blocks. Det blir kaos, og du vet liksom aldri hva som venter deg. Og det er jo det som gjør for eksempel Lucky Sky Blocks, serien vår, helt fantastisk. Vi vet aldri hva som kommer, så det er ganske sweet. Nå skal vi begynne på Unlucky Blocks. Og det som også er litt nevneverdig, folkens, er at når vi spiller Lucky Sky Blocks, så vet ikke vi om de blokkene rundt omkring på mappet er unlucky blocks, lucky blocks eller very lucky blocks. Vi aner ikke. Så det er bare at vi gjetter, og så bare håper jeg at det går bra. Skal vi se. Der, nå er jeg død. Dunk. Yes. Så det kan jo skje når du går inn og prøver deg på lucky blocks, ikke sant? Eller unlucky. Der kommer Bobo. Han er ikke noe hyggelig. Skal vi se om vi klarer å ta han. Bobo, sa jeg, mente Bob. Bob er ganske farlig. Hvis han treffer deg, så er du død. Jeg klarte å ta han. Han droppa hjelmen sin. Gjorde han det? Diamond helmet. Se hvordan den er enchanta, liksom. Se hvordan den er enchanta. Det er jo helt utrolig. Good luck, have fun. Vi åpner den. Der kom det enda en sånn gærning. Skal vi se. Prøv å få han vekk. Jeg har jo knockback, så det er litt lettere å få den vekk nå. Kom deg vekk, sånn. Da får han drukne der, sånn som han andre zombien gjorde. Veldig greit. Hvis du kanskje lurer på hvorfor jeg har briller, eller dere ser at øynene mine er litt røde, så er det fordi klokka er midt på natta. Skal vi se. Klokka er 01.33. Kjære Nuben, hvorfor er du våken nå? Jeg har fått mange snaps. Hvis du ønsker å legge meg til på snaps, sånn som jeg sa i videoen i går, i Q&A-videoen, så kan du sette videoen på pause. Sånn cirka. Nei, den vil ikke fokusere. Skal vi se. Nei, ok. Du kan i hvert fall adde meg. Jeg heter N-O-O-B-P-L-A-Y-S. Ta og replay det hvis du ikke fikk det med deg. Uansett, vi fortsetter. Oi. Den er egentlig ganske grei. Jeg skal tipse dere her. Du kan ta og kaste en ned. Men jeg skal tipse dere med at hvis du graver den ned her. Skal vi se. Sånn. Og sånn, så får du lucky-blocken der. Wow! Ikke så veldig smart. Se hva som skjedde! Heldigvis så er den blokka der igjen, og vi kan avslutte. Og der fikk vi faktisk noen hoder! Så, der, folkens, fikk dere en liten intro til hva unlucky og lucky-blocks kan være. Jeg tenker vi går inn i game-mode, og så henter vi lucky-blocks. Og så går vi på Very Lucky Blocks. Så skal jeg ta og sette ned en hel haug her nå. Så kan vi ta og åpne opp litt flere Very Lucky Blocks. Skal vi se nå. En øks. En diamond øks. Det er kult. Kister. Vet ikke hva som skjedde der. Masse katter overalt. Enderpearls. En lucky villager. Der kan du få lucky shovel og lucky alt mulig. Fikk vi en potion? Er det lucky potion? Lucky potion. Helt fantastisk. Se nå. Du er nesten udødelig. Lucky villager. Kan trade mye rart. Mye forskjellige kule greier. Der fikk vi en sånn nether star. Fantastisk. Ender portal. Wow! Det er så godt, ja. Emerald. Fantastisk. Wishing well. Vi kan putte noe ned da. Ja, buddy. Your wish came true, if you like potatoes. Så vi fikk noe dårlig greier. Masse XP. Det kan skje. Så, som dere forstår, så er det jo utrolig mye forskjellig som faktisk kan skje. Da fikk vi sopp. Ja, ja, ja. Uansett, folkens, jeg skal prøve å huske å legge en link nede i beskrivelsen til Lucky Block-modden, så du kan ta og teste ut det her selv. Veldig kjapp review, veldig, veldig enkelt. Det er en helt fantastisk mod. Det virker som at flere av dere liker den, så ta og last ned og test hvis dere ønsker å gjøre det. Jeg har i hvert fall lyst til å si tusen takk for meg, tusen takk for at du så på videoen. Legg gjerne igjen en tommel opp hvis du har lyst til å gjøre det. Det setter jeg utrolig stor pris på. Husk også å sjekke ut alle linkene nede i beskrivelsen. Instagram, Facebook, Twitter, you name it. Alt ligger der. Og husk også å subscribe. #FåNuben til 100K.
Make it trend, please. Vi nærmer oss 100 000 abonnenter. Så sinnssykt nå, og jeg gleder meg. Jeg kommer til å hoppe fallskjerm på 100 000 abonnenter. Så la det skje, vær så snill. Uansett, vi ses. Tusen takk for at du så på. Adios. Thank you.